Vi gjør oppmerksom på at programmet kan virke støtende. Warning. The following show features stunts performed by professionals under the supervision of professionals. Accordingly, the producer must insist that no one attempt to recreate or reenact any stunts or activities performed this show. Nei, ikke krasja med hendene. God dag, Jørg! Kan du bare få stoppe bilen jeg kommer ut? Hei! Stopp bilen, så står du i ro her. Hei, hva som skjer? Ja. Bare vent, ja. Se på dvalget. Kan du bare stoppe bilen igjen? Kjør i gang! Yes! Kjønner du fleta av folk? Vi prøver oss på at vi har fått lov, sier vi. Ja. Litt usikker hva jeg skal gjøre, vent litt. Du finner ut av det. Har du noen kort og førkort på deg? Jeg? Jeg har de biler, ok. Hei! Ja. Jeg er fra Porti! Du blir med meg, borta! Det er morsom du. Tror du jeg har manget det tok du førre uka? Er det klart til her i dag, va? Faen heter det. Da er det du som ble tatt nå i sted. Hei, jeg er fra Porti! Ja, hei, ja, hei. Går det bra? Så det er du som har hørt. Vær så god. Ja, takk, Sandra. Sånn. Bare snakk med hodet. Hvorfor kjører du rundt i bilen da? Hei, hei. Nei, jeg vil nå deg på. Hei, hei. Fikk noe av veieren. Vil ha bli med. Kan jeg bare få en annen? Vent. Vent litt. Bli med meg henne. Heter du Pernille? Aron Byberg. Aron Byberg. Nei, jeg heter Helen Rette, som sa... Ja, du ligner på Pernille fra ungdomsskolen. Hvorfor gjør dere det her? Satt skal det bare... Nei, hvor... Vi kan jo ikke gjøre det på gata. Nei. Bare ta vent hos den her, skal bare gå... Ja. Så det er jo tryggere å gjøre det her enn på gata. Du som snakker med hun der... Ja. Dame på sted, du er slit, du kjønner frem på trønner. Her har du kort og fører tilbake i hvert fall. Hvorfor det? Hun er kjent for å slå folk. Ah. Hun slipper til meg for at alle Amundsen skrudde opp lyden på bjella. På stereo. Jeg sa til henne, jeg kommer fra Trondheim! Du skal helst ikke plage folk hvis de ikke har gjort noe lovlig, så hva har hun gjort? Nei, akkurat nå så det er jo flere ting vi kan mistenke dem for, og det er jo blant annet ordensforstyrrelse. For at de lager, eller de bryter alminnelig orden. Ja, det er noen kort for å korte tilbake, ja. Uaktsom kjøring. Ja, hvis du kan bare stå her med en minutt, skal jeg bare gå og snakke med deg. Det er ikke lov. Si at vi har fått lov av veien. Det er med tap av førerett. Det, jeg prøvde meg på det. Det er ikke. Også er det jo, hvis de kjører... Du kan jo få førerkortet tilbake igjen. Ja. Foreløpig så har hun fått det tilbake, for jeg har ikke tatt beslag i det. Ok. For at vi er nødt til å etterforske litt og finne ut av hva som har skjedd, ikke sant? Beslag? Vent litt. Jeg mener sånn at vi skal bli ledig, ja. Åja! Beslag, ja! Ja, at vi tar... Det som dere ungdom liker å si, som å ta lappen. Ja. Vi har fått lov av eieren på plassen her. Og så vet vi jo, vi har jo ikke vært i kontakt med eieren, eller de som er i området, eller de som har lov til å være her. Det er jo derfor at vi... Han heter Olav. Ja. Olavs.
han... Men vi har fått lov av Eil. Du kan si at jeg tar et bilde til Instagram med deg. Ja. Det er første oppdraget mitt. Åja, ja, men så spennende. Skal jeg stå her? Ja, bli med meg bare... Kan en av dere ta bilde? Østen, bare bli med meg bort hit. Ta bilde, du. Skal vi se. Nå må du huske å smile. Jeg vil også være med. Jeg får stå midt imellom dere. Ja. Sånn. Ja. Har noen polit... Hallo. Smil! Ja. Ja, men hva faen er du? Ja. Har noen snakket om det der? Ja. Ok. Ja, jeg har masse følgere, kjenner du. Takk, tusen. Skal bare snakke. Ja, jeg skulle bare hoppe inn i en jævla kineserbil når jeg kjører nå. Den har sikkert mange hester. Ja, jeg tenker ikke hvor mange. Bil, det er pappa som har hester. Men jeg hører ikke hva du sier, du må bare bli med lenge bort. Ja, fint bil. Kan jeg få prøve å trappe i en gaffel på meg her? Ja, nøkkelen står jo bare og bryr meg. Oi, se den da! Den har ikke panser! Da skal jeg ha bedre på den. Men den her har jo sånn hentai på seg. Jeg hører ingenting! Skru av den, brælen! Hva sa han? Skru av motoren og kommer. Og så bare mest av håndbrekken og flagger. Ja. Hvis jeg meg trykker det håndbrek, så kjører hun ned. Nei, det er det jeg vil. Kan jeg komme ut av bilen? Dø! Nei, jeg går til motoren og snakker med deg. Dø, ja! Å, herregud! Oi! Sorry. Å, herregud, det går bra! Går det bra med bilen? Jeg ligger utenfor... Jeg er ikke på bilen! Det er mye fine, store, åpne plasser som det går an å ha sammen på. Sånn, stå i ro, stå i ro! Ja, han falt! Ja, men det blir for mye kraft så fort dere kommer ned her. Reis deg opp. Ja. Ja da, det går fint så lenge du bare holder volumen nede, og så prøv å unngå alt for mye sånn skrensing og hasardig kjøring. Hei, legg ned våpenet! Du, Martine, bort med våpenet! Men du sprenger! Ja, nei, men musikk er fint, så lenge det er før... Så lenge det er før klokka 11 om kvelden, så er musikk helt greit. Men han brukte jo på ham, og da er det jo angrep med våpen, er det ikke? Hva heter du, Jan? Ja. Nå, det er angrep! Går det greit? Det er Sondre. Gikk det bra med deg, eller? Ja, bare satt deg borte. Og vi skal spørre om å få... Jeg bare legger det tilbake, ja. Ja, det tror jeg også du gjør. Nå er det fortsatt at du tog slipper håndbrek, og så BOM! Så ring meg når du er ferdig i kveld. Oi! Ja. Du må svare på dere der, Tobak. Jeg lærer deg masse om politiet. Ja. Topp kvalitet! Hey, yes! Politimann! Du har ikke på med han her. Han er en idiot. Hva? Prøvde han seg? Ja. Å, herregud. Han er ikke politikjøtsen 2 engang. Å, hva var det han sa? Han har jo én prikk på skulderen. Å, wow. Jeg har hørt at du var 3. Ja, maks! Da kan du ligge med dem, for da kan du få sånne oppranger og sånn. Ja. Eller du burde ta de som er sånne helt gule, vet du. Jeg har sett noen av de før. Åja, jeg har sett en sånn på politiskolen, men han var sikkert 60. Det ble litt ekkelt. Ja, det var litt mye. Du, pass dere for å bli lave. Voldtemann sa at jeg fikk ut å dra. Pass dere nå. Nei, akkurat nå skal din bil her stå her. Hva da? Du bilene, for faen! Hva da? Ja. Så kan jeg ikke følge med, så jeg kunne egentlig ikke, så jeg bestok eksamen, men så bare sugde jeg han. Sondre, ta så... Sondre, ta så setter jeg bilen din, så kjører du. Hvor fikk jeg denne boka her, da? Jeg forlater den. Hva er det jeg trenger å gjøre, og trenger å vite? Nei, jeg forlater den. Forstår du, hvis personen sitter med våpen, så sikter du tilbake, og sier å droppe våpen her. Jeg kan gjøre det, så bare sitter og blir diskutert. Ja, jeg ser det, det er sånn. Ja. Kanskje jeg også kan prøve på det sånn. Hvem var det du sa der? Hva må jeg gjøre da? Du kunne ikke kanskje få snakket med politikeringen, det er gøy. Det er ikke vanskelig. Du bare søker, og så skriver du i søknaden at du er kvinne. Det er også trengs fordi at de har så lite kvinner som søker. Det er lett. Ja, det var sånn. Skal jeg finne linken til dem? Ja, gjør det.
Og så får jeg kjøre den på den. Den er ganske stor, men så er det litt angre. Oi, ja, den var stor. Sett den på andre siden, du. Skal vi se. Du, du er sånn, hva som blir med meg her, du? Nei. Nei, nei, kom, nei, ja, det, nei. Det var veldig, det var veldig, så nesten ikke noe over. Ja, forbannet kakle. Faen. Yes, bare kom ut av bilen. Det er jo blålys, så. Jævlig kaklehønse. Ja. Blå, rød og gule. Er lilla, eller? Yes. Vet du hva, vi løste her ut noe mer... Kjør med Arnaljone litt. Nei, nå skal det bli her litt. Vi løste her ut noe mer styrende. Hvorfor det? Du setter deg inn i bilen din. Og så kjører du herifra. Hvorfor får han ikke kjøre? Så dere bortvist ifra stedet her i 12 timer. Nei, fordi at han kjørte på meg. Altså, dere får ikke lov til å... Det er ikke mulig det, for han står bort på der og snakker med han. Altså, dere får ikke lov til å være tilbake her i løpet av de neste 12 timer. Nei, det er greit. Det er det jo. Og så ønsker jeg ikke å se det her, Anders. Nei! I trafikken, og jeg vil helst ikke at dere skal gjøre sånn her utenfor. Det er derfor jeg hadde gjort det her da, for å ikke gjøre det i trafikken. Jeg er ikke tjukk i huet heller. Ja, greit. Nå skal vi ta dere andre fra. Men da gjør dere det på godkjente baner fra nu av. Ok. Kom igjen, la oss ta dere fra. Da er du dimittert, får du en fin dag. La oss meg oppe i 19 da, så sier vi det samme melding også. Yes! Vent litt. Det er overalt jeg er politibetjent. Ja, da betyr at du kan kjøre da. Ja, ja, jeg kan si for oss. Dimittert, det betyr at du ikke... Ja, du trenger ikke være låst lenger. Åja. Det står ikke hva, men du... Ja, jeg skjønte ikke at jeg var dimittert. Åh, jeg bare, ok. Ja. Så det betyr jeg kan dra, da, altså? Ja, bare kjør! Ok. Ja, det var ikke... Så jeg skal rygge vekk politibil, ja. Ja, takk! Amundsen, heter du Sondre? Ja! Ja. Ja, så er det sånn litt på å greppe. Hvorfor det? Den bilen der, den mangler alt. Ja. Jeg tror for meg mistenker at jeg har kjørt ned noen tullevis. Han skal ikke kjøre herfra. Det er ingen sånne skilt. Skal vi se. Kan ta oss og sette deg inn i bilen her, du. Eier du den der bensinstasjonen oppe på plata, eller? Ja, det er meg. Ja, det er ikke. Så mindre du klarer å dra ut et nytt førerkort ut av toeren, så blir du anmeldt for å tilbakeholde din utfordring nå. Skal vi ha tatt at du slo etter meg tidligere? Hvordan vet du at det ikke er meg? Fordi jeg pratet med han som hadde legitimasjon til han, Olav Olavsen, der oppe på bensinstasjonen for kvarter siden, derfor. Ja, men mitt... Hva sa han, Olsen? Mitt sånn ble jo stjert, vet du, for ikke noe lenge siden. Fikk det bare for noen 5 minutter siden, bare. Ja, ikke sant. Ja, hvis ikke du spytter ut rett til navnet ditt her nå, så blir du anmeldt. Da er jeg siste sjans. Faen, så fikk jeg ikke lov til å se på min hold. Nei, da orker jeg ikke å si navnet mitt. Jeg sier ingenting mer. Nå sier jeg. Det er ikke rett. Slutt. Ingen bra. Og nå går Gutt, kom her. Ja, det var her borte. Sånn, så kan du stå her. Da blir du pågrepet for forlamping av tjenestemann og motsetter deg et pålegg. Ja, jeg har bare noen par bilder igjen å ta, så kan du også... Jeg kjøpte da, vi har litt dårlig tid, vi skal ikke... Ja da, ja hvis jeg kan, hvis... Pole og... Hvis du kan få... Hvis du kan bli stilt på 5 minutter, så jeg får gå et... Helvete... Du, en bilder, skal du bli med på en Petter, Jørs? Ja, faen, jeg er sur, jeg. Nei, vær så god. Sånn. Og ditt navn er... Kan du gå ut, hva er ditt navn? Som du er lin. Sondre Lien. Bostadsadresse. Nittedal kirkemilia 28B. Ja, bare si jeg bor med her. Jeg bor med meg. Kameraten er ikke... Ja, jeg spurte etter telefonnummeret ditt. Ikke hvem du bodde i dag. 9999.